Jeg tenker ofte på hvordan vi møter mennesker som strever med det de aller fleste klarer. Hvordan det er å være den som blir holdt utenfor eller ikke fikser skolen. Tenk å gå gjennom livet uten å høre og ikke kunne snakke. Hva om det var meg? Ved Institutt for spesialpedagogikk ønsker vi å forstå disse utfordringene. Hvordan samfunnet kan gjøre hverdagen bedre for de som strever. Det handler jo om å møte mennesker der de er. Enten det er i barnehagen, på skolen, hjemme eller på jobb. Da må vi ha mennesker som ønsker å ta utfordringene. Sammen med de som trenger litt ekstra hjelp. Og som drømmer om å få lov til å gjøre en forskjell hver eneste dag. Spesialpedagogikk hjelper mennesker der de er.